Ja, jeg syns nå russ spennende. Jeg syns det høres artig ut, og jeg syns det gjør liksom dagene. Fordi at dagene er ganske kjedelige og repetitive, så når du ser liksom russen gå rundt og gjøre artige ting, så blir jeg liksom glad. Nei, jeg tenker i hvert fall at russetida virker veldig interessant, og at det er noe av de fleste som går i tredje klassen, eller det går jo over andre klassen òg hvis du går i yrkesfag. Så jeg tenker jo at det er noe av de fleste vil oppleve, men jeg skjønner jo at mange ikke vil bruke pengene sine på det, for det går jo ofte mange tusen når man har russetid. Men det virker jo som en veldig artig tid å oppleve, spesielt for at man får være med vennene sine, og man har det veldig artig. Er det noe dere? Og så er det liksom sånn, det er veldig sosialt, da. Det er veldig sånn, man er omhengt av mange folk, og man gjør masse ting i lag, og det er veldig sosialt her på skolen, når, det er sånn, eller når de kommer til å gjøre russeknuter og sånt rundt på skolen. Så ja, det er også de siste to måneder du har liksom lov til å drite deg ut før du skal inn i de voksnes rekker. Ja. Så liksom, ja, du har liksom fullt lov, ikke fullt lov, men så du har sånn ganske så sosialt lov til å drite deg ut og være en liten unge igjen. Ja, ja, jeg vil bli russ. Jeg kan jo se for meg at folk vil bli russ, for at det er jo, du får jo minner ut av det. Og det kan jo være at du får flere venner ut av det, for du må jo liksom gå i gruppe, på en måte. Ja, og så er det jo en opplevelse som jeg føler de fleste har lyst til å være med på. Altså, ja, og ja, jeg blir jo sikkert det, men det er liksom, det er noen ting jeg ikke kommer til å delta på. Ja. Da. Ikke festing i uka. Mm. Jeg er enig med William. Det er sånne type ting vi vil jo velge bort, i hvert fall, i russetida. Ja. Så ja. Hold det til helgen, da. Ja. Det vil jo være da penger og stress og press, og liksom det tar tid til å gjøre de her tingene som har med russetida å gjøre, samtidig som man skal jobbe med skole og sånn i fritida, eller i ettermiddagene, liksom. Ja. Det er noe som er dårlig med russetida, det er at det går utover skolen, det går utover helsa, det kan gå utover trening for mange. Ja, det var en dårlig ting. Har du noe dårlig? Altså, det er jo både bra og gode ting som kommer ut av det. Altså, man får jo mer samhold, og man føler litt på litt sånn kanskje norsk utestengning. Ja, det er jo det negative, at det kan være utestenging, og det med russegruppa, at det er press på å finne det. Men også man kan føle en stolthet i å være russ, at det liksom, det er kun noe vi har i Norge, tror jeg. Jeg har ikke hørt noen andre land som har en sånn type opplegg, så jeg synes det er kjempebra. Ja. Og det er jo et type samhold, som sagt, men igjen så er det veldig mange negative faktorer som trekkes inn der ved å være russ, tror jeg. Ja, folk kan jo bli liksom utestengt, og så er det litt pengepress på noen, men jeg tror det er mest i Oslo. Ja. Litt sånn større plasser hvor det er sånn hun skal kjøpe en buss, liksom, masse innsamlinger. Men ja, men alt i alt så er det nå artig, men litt negative ting. Jeg vet ikke akkurat om det er noe så masse negativt med å være russ, bortsett fra pengebruket, på en måte. Og så er det jo veldig masse alkohol inkludert, hvis man drikker alkohol. Men, ja. Det kan jo hende at det er litt mer større sånn negative. Ja, det kan jo hende at det er sånne større sånn negative ting det, sånn, kanskje i storbyer. Der det f.eks. handler om rulling og pengebruket deres og alkohol og sånn. Og så er det jo kanskje veldig masse bråk. Spesielt i byer, hvis de har busser, da ruller de jo rundt. Og det er jo oftest plasser der det er veldig masse barn og sånn. Men her tror jeg ikke det er like mye, for at da er det mest vandreruss, på en måte. Så jeg tror ikke det er like mye bråk, men samtidig så er det jo det der med pengene. Det er jo ofte veldig mange tusen som går ut til russekort, russedress og ja, spesielt alkohol nå. Men ja. Og så er det jo kanskje noen som vil bli litt sånn utafor når det blir liksom russegruppe og sånn òg. Så det kan jo være. Men ja. Men ellers så er det jo en ganske sånn fin tid. Så man må jo bare prøve å inkludere alle uansett. Ja.